Komm rum, Herr Seemann. Herr Digger. Hier ist der Furt, kann Lörper noch. Lörper Furt. Ja, ja, ist er, ja. Er du skadet? Hva da? Nei, nå skottet mitt tåen, så ble det neil som gikk, så jeg begynte å blø. Ja. En for mye. Bra jobbet, Ivo! What's up, man? Emil, ta med deg Ivo. Forsvar! Bra, Ulrik! Tenker seg da? Ja. Guati, muy bien, macho. Pero muy bien. Caminar, neto gente. Vi går på sånn halv, for det betyr at det må nå. Ja. Det er fint. Nå kjenner jeg på han. Det er kjent, det er kjent. Jeg kjenner. Det er bra. Da må du løpe inn for å måle, ikke på han. Gå på han. Gå på han fra timen. Nei, det er kjent. Gå fra timen. Skal jeg trege?